For 7 år gamle Even er det eksos og sykkel som gjelder. Ja, jeg kjører litt bra, fordi at jeg har sett på MotoGP veldig ofte. Men det blir jo mindre nye løp nå for tiden på grunn av korona. Hvorfor er dette så kjekt? Fordi jeg liker fart, og det er gøy å kjøre. Du er ikke redd for å slå deg da, dette? Nei, jeg har jo hatt en high side, men det var ikke så ille. Ja, hvor fort går denne maskinen din da? 90. Sykkelen går for tregt. Synes du sykkelen din går for tregt? Ja, det er døy da. Hva er det så gøy med dette? At det er to hjul, og det dør fort. Hvor god skal du bli da? Veldig god. Sammen med søster Selma er 20-åringen en av stadig flere aktive utøvere innen motorsykkelkjøring på Årabrot. Det som er viktig er å få en base på kanskje en, fått en 10 unger som kjører, sånn at det er et skikkelig solidt og stabilt miljø. Og det bør vi klare. Nå er det klart at motorsykkelkjøring på motocross, altså på løst underlag, det er jo stort, og det har en jo på Helganes, og det er bra. Men motorsykkelkjøring på asfalt, det er litt ukjent i Norge for unger, så det prøver vi å gjøre noe med. Når de får øvd seg noen minutter, så er de selvgående, de fleste av de. Hvor kjekt er dette? Ja, det er jo fantastisk å se ungene klare, vet du. Så det er mange som kommer her, så er de kanskje litt spent og litt skeptisk i begynnelsen, og så er noen minutter på sykkelen, så er det bare stort glis. Så det er det som er gøy. NMK Haugaland fikk nylig godkjent banen på Årabrot til motorsykkelkjøring. Det håper de vil virke positivt på aktiviteten. Det blir positivt med flere grener. Det har jo vært go-kart veldig lenge, kun go-kart. Så viser det seg at vi har jo godkjent trailbane også, så det er jo begynt å starte opp nå med litt få medlemmer. Håper det er uke. Så det er jo kjekt å kunne tilby mer enn go-kart. Nå har en snart alle grenene. Ja, det er begrenset hva banen og anlegget er godkjent for, men så tror jeg vi stopper på de tre der, inntil videre i alle fall.